Jeg gleder meg som en liten unge hver morgen nå. Altså hvis jeg er litt sånn dårlig. Jeg har vært veldig dårlig i helgen. Torsdag, fredag, lørdag, søndag så var jeg veldig syk. Så jeg er litt på bedringens vei da. Først så skal vi åpne den her. Det er den fra Body Shop. Og vi skal inn på 2. desember. Hva er det her for noe? Hvordan er det jeg åpner den her? Jeg elsker å få sånne håndkremer i mini-stories og sånt, for da kan jeg ha de i veska. Så skal vi ta fra Rituals. Åh, noen ganger så har jeg skikkelig problemer med å få de her ut av boksen. Ja, det har jeg nå også, skal jeg si da. Sånn. Og så fikk jeg en liten body mist. Oi, det lukta godt jo. Jeg har også Lyko sin julekalender. Da har vi nummer 2 her. Altså, den til Lyko, den er litt artig, for der er det litt av alle brands. Oi! Og så ligger det alltid med sånne små søte lapper som forklarer produktet. Det synes jeg er helt genialt. For der lå det 2 Kevin Murphy, jeg tror det er en shampoo og en balsam. Sist, men ikke minst, så har vi også den fra NYX. Hva er det for noe? Det var et pigment. Jeg elsker å stå opp til julekalender. Altså nå har jeg såpass mange julekalendere fordi at jeg har hatt litt samarbeid opp igjennom desember. Jeg har også donert bort 6 julekalendere, så don't blame me! Fordi i går, altså hele søndagen, brukte jeg på å rydde og vaske og gjøre alt det som jeg pleier å gjøre på søndager. Og da tok jeg et skikkelig ride, jeg skal vise dere opp etterpå, for det er masse, masse giveaways der. Det er i hvert fall mandag nå, og det her skal bli en ny vlogg. Vlogmas har startet, det blir ikke en vlogmas fra meg, altså hver eneste dag, men det blir nok av videoer, så ikke tenk på det. Jeg har fått spist frokost, jeg har fått sett litt på YouTube. Nå skal vi opp og sminke oss. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you. And I'm done.
Det som skjer i dag, jeg prøver faktisk å holde hendene i lomma, så ikke jeg skal snakke så mye med hendene. Jeg snakker så sykt mye med hendene. Det jeg skal gjøre i dag, er at vi skal faktisk rundt og kikke litt i butikker. Det er mandag i dag, jeg sa det i sted, tror jeg. Cyber Monday. Jeg var ikke ute på Black Friday. For det første fordi at jeg var syk, og for det andre fordi at jeg kan ikke orke det. Så vi skal se om vi finner litt julegaver. Jeg må også kjøpe minnekort, jeg må kjøpe blomster, altså jeg må kjøpe litt forskjellige ting til å freshe opp litt hjemme, og jeg har heller ikke pyntet til jul. Det blir generelt en litt sånn shoppedag, tenker jeg, og da får vi gjort litt grann. Her har jeg forresten masse poser med giveaways. Det her er donasjon. Oppi her er det ekstremt mye til donasjon. Stor pose. Giveaway nummer 4, giveaway nummer 3, giveaway nummer 2. Og den her skal jeg ta med meg nå, for den tok jeg og valgte å vinne på i går. Dere kan gå inn på Instagram. På Instagram kommer jeg til å legge ut bare sånn helt random, egentlig, på My Story. Jeg tenker at vi tar ikke en sånn der konkurranse, annet enn at hvis du har lyst til å vinne, så kan du legge inn en kommentar på My Story, og så er du med. Den her var det jeg som vant nå i går, så den skal jeg poste i dag. Ellers så kommer jeg bare til å legge ut det her sånn, ja, generelt, så følg med. Julegavetips, hvorfor tipser ikke jeg? For meg så er jo boka mi og Made It-palettet altså nummer én julegavetips til en som er litt ekstra glad i sminke. Eller en som bare har lyst til å lære seg litt mer om sminke. Altså i den boka her så står det liksom alt du trenger å vite. Ikke mindre, ikke mer på en måte, så det er liksom en veldig fin start. Jeg tenkte jeg skulle reise litt rundt i arkbutikker i dag for å signere noen bøker, for jeg ser at de har tatt inn en del nå. Jeg vet ikke om alle har sett den forresten, men vil dere se litt inni? Jeg har jo tatt veldig mange inspirasjonsbilder i boka, men her ser dere jo liksom litt hva som er innholdet og kapitlene. Det er jo litt om absolutt alt. Det er mange fine bilder som du bare kan ha liksom åpent. Her har du litt sånn om hva T-sonen er. Jeg har jo tatt med en del av deres spørsmål fra Instagram. Det synes jeg er veldig gøy. Det er veldig koselig å ha dere inkludert i boka. Her er det hudtyper. Veldig mange spør meg om det her hver eneste dag. Alt det her står i boka. Her er det type renser. Øyekremer. Igjen spørsmål fra dere. De spørsmålene her er tatt rett fra Instagram. Masker, spasenda selvfølgelig. Ja, noen inspirasjonslooks. Pudder, det her er alle forskjellige typer pudder som finnes på markedet, og forklaring av det. Kort oppsummeringer, altså elsker den boka her. Det her er faktisk Made It-palettet. Altså før det ble et palett, så er det de individuelle skyggene som jeg lagde og tatt bilde av. Igjen litt inspirasjonslooker, bryn, forming av bryn. Igjen litt sånn how to, inspirasjonsbilder, åh! Det her er mitt nummer en verktøy, liksom. Hvis jeg skal legge sminke på noen eller noen ting, jeg har med den her hver eneste gang. For hvis du har lyst til å lære mer, så er det alt. Alt sammen står der. Så jeg tenker at jeg skal fly litt rundt når jeg først er på kjøpesenter for å fikse ting til jul. Så kan jeg like gjerne bare ta og stikke og signere. Det synes jeg er så koselig. Jeg synes det er veldig hyggelig at det er mulighet for andre også å skaffe seg en signert utgave. Nå har jeg pakket sekken min, så nå skal vi sitte oss ute i bilen, og så stikker vi. Vet dere, en annen ting jeg skal være med på, det her er faktisk veldig gøy. Jeg skal være med i en jury. Det er en jury som skal kåre masse beautyprodukter. Det er i 2020, men da skal jeg teste så mye som mulig. Jeg tror det er sånn, altså jeg husker ikke, det var 200-300 produkter. Det var helt vilt hvertfall. Så det er kjempegøy, og det gleder jeg meg veldig til. Det er jo sånne ting jeg elsker. Det å teste og føle og kjenne og bare hva er best av den og den. Det er faktisk så gøy. Altså nå er det fint vær og sola skinner. Vet du hvor mye lettere jeg er i kropp og sinn når sola skinner? Bortsett fra at det er veldig vanskelig å vlogge, så jeg tror jeg tar dere med bort til dit vi skal. I dag skal du shoppe, ass. Jeg kjenner det på meg. Jeg er i shoppehumør. Jeg kommer til å shoppe veldig mye. Jeg vil bli ferdig med alle julegavene. Jeg tror du ikke klarer det på første forsøk, holdt jeg på å si, på en tur ut. Men jeg vil bli ferdig med alt. Det hadde vært helt nydelig. Jeg kan jo faktisk ikke filme alle stedene jeg er, for hele familien min og alle vennene mine og alt det som er kommer jo til å skjønne hva jeg har kjøpt hvis jeg filmer i alle butikker. Men jeg har fått kjøpt gave til mamma, jeg har fått kjøpt gave til stefar, stemor. Altså vi er jo ganske mange, for alle er skilt. Og det er stesøsken, og det er sted alt som er. Det er jo bare hyggelig, men da har jeg i hvert fall fått gjort unna 3 julegaver nå. Nå skal vi til Hercules. Der skal jeg se om jeg finner litt mer, og litt til de forskjellige andre som jeg ikke er ferdig med. Og så bølger jeg en blå. Og så skal jeg ut til Bohus enda en gang for å se om jeg finner enda mer julepynt. Ok, vi ses på Hercules. Ha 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 ha!
Da har jeg vært og signert ganske mange bøker faktisk. Det er så gøy, altså jeg synes det er så koselig. Jeg kommer inn og bare, hei hei, god jul. Skal jeg signere den boka for deg? Drithyggelig, nå står jeg på utsida Bohus igjen, dere har gitt meg så mange tips til hvor jeg skal kjøpe julepynt. Jeg er jo ikke så veldig glad i å pynte alt for mye til jul, for jeg blir stresset av masse ting, ikke sant? Grunnen til at jeg er på Bohus hver gang er for at jeg har et gavekort her. Og det gavekortet skulle jeg gjerne ha benyttet meg av før det eventuelt går ut. Nå skal jeg prøve en gang til, nå er vi i desember. Nå kanskje jeg har litt mer jule mindset, følelse, alt det greia der. Vi går inn og ser. Let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Jeg er så ubrukelig. Altså, jeg irriterer meg selv noe sykt. Det eneste jeg har funnet ut av nå, da, som jeg mest sannsynlig har lyst til, og det kan dere dele med meg nede i kommentarfeltet. Jeg elsker ekte juletre. Jeg elsker lukta. Jeg elsker alt med det. Eller, nå ljuger jeg egentlig, for jeg hater egentlig alt med det også. Altså, jeg har granbar hjemme. Altså, sånne sånn som det drysser av, det har jeg hjemme i så å si et år etter at juletreet er satt opp. Du må hogge, du må sage, du må tilpasse foten. Så jeg lurer på, skal jeg bruke gavekortet mitt på et sånt falskt juletre? Fordi falske juletreet, de er ikke billige, for å si det sånn. Det er ganske mange penger. Så kanskje jeg skal investere i et falskt juletre. Har dere ekte, eller har dere falskt juletre hjemme? Hva er opplevelsen med falskt juletre? Savner man liksom det ekte treet hvis man har falskt juletre? Det er spørsmålet. Jeg gir ikke opp enda. Jeg stikker inn til et nytt kjøpsenter som er her i Porsgrunn, som heter Downtown. Jeg skal se om jeg finner noen julepynt der i stedet. For jeg har ikke en adventsdag engang. Altså, hva skjedde med meg? Jeg er hjemme igjen, et bankkort og masse penger fattigere. Altså, bankkortet mitt har jeg tydeligvis mistet et sted. Og så har jeg ikke mer strøm på bilen, så jeg får heller ikke hentet det. Jeg har kjøpt et nytt minnekort. Det er veldig lite interessant. Men jeg tror at jeg har glemt kortet mitt på Power, der hvor jeg kjøpte det minnekortet der. For alt jeg vet, så kan jeg ha glemt det i automaten. Altså, jeg er distre, jeg kan ha glemt det. Jeg har også kjøpt Jørgine og hennes pappa sin bok. Så her kan det være masse, masse pastaretter som jeg kan lage. Denne her kjøpte jeg selv, eller til meg selv. Så det er julegave til meg selv. Så var jeg innom Hennes & Mauritz og Nille. Jeg håper liksom at kortet mitt plutselig på et magisk vis bare dukker opp her. Jeg kan liksom ikke skjønne at jeg har gått fra den i det automat som også piper. Jeg kjøpte de her, og grunnen til at jeg kjøpte de her var fordi at de var på 50%, fordi at adventet allerede har startet. Jeg pleier egentlig å ha sånne egne som jeg lager, men samme det. Nå ble det enkelt. På henne så kjøpte jeg to BH'er. Altså, jeg er veldig glad i BH'er som ikke er liksom sånn der med spiler, eller har sånn push-up, eller har noen ting. En helt vanlig hvit BH. Skal teste de, se om de er ordentlig. Og så kjøpte jeg samme, altså jeg kjøpte jeg kanskje for store. Jeg kjøpte også en i den fargen her, aner ikke. Sikkert ordentlig. Dere vil faktisk ikke tro hvor mange plasser jeg har vært i da. Jeg har vært overalt! Og så har jeg kjøpt et sånt brett, for jeg må jo ha noe å ha disse adventstakene mine på. Så den her kjøpte jeg på Rusta. Kostet, jeg vet ikke. Kjøpte teip, for det er kjekt å ha. Det er sånn at å ha under stoler og sånn. Altså, gulvet mitt her, det er så mykt. Det er så mykt, altså det blir riper med en eneste gang nesten. Elsker den svenske melksjokoladen, altså den er helt magisk. Og så har jeg kjøpt to julegaver her, men jeg kan ikke si hva det er eller hvem det er til, for det er... Da skjønner de det. Og så har jeg kjøpt en giga-julegave her, men det kan jeg heller ikke vise hvem er til eller hvor er fra, for det vil de også forstå. Og så har jeg kjøpt litt mat, altså bare melk og bananer egentlig. Nå skal jeg fikse adventstaken, men det er veldig viktig for meg at dere svarer på det her. Skal jeg kjøpe falskt juletre, for da gjør jeg det neste gang, og så kan vi pynte det sammen. Altså, jeg er så usikker på om jeg skal vie meg til et falskt juletre, eller om jeg skal kjøpe ekte. Hvis dere deler det med meg ned i kommentarfeltet, så blir jeg veldig glad. Ok, da skal vi fikse en adventstake.
Jeg kjenner egentlig allerede nå at jeg angrer for at jeg har tatt ut alle de kulene her. Det er sånn... Jeg synes alt av pynt blir for mye, liksom. Det er helt sjukt. Det hadde kanskje vært fint med litt sånn grønt eller noe sånn der, men da går jeg ut bare og stjeler noe. Jeg tror foreløpig nå så blir min sånn her 1, 2, 3, 4. Og så tror jeg skal si takk for i dag. Jeg må prøve å lade bilen og komme ut meg ut og få sett om jeg får fiksa bankkortet mitt. Eller se om bankkortet er der, for det dukket ikke opp i noen av disse posene. Jeg har fått skrevet på masse bøker i dag, og det synes jeg var så koselig. Jeg stod til og med i kassa og skrev en til en som skulle kjøpe en, og det var så hyggelig. Husk å følge med på Instagram for masse giveaways fremover. Altså, jeg kommer til å bare legge det ut uten at dere egentlig kan vite. Og så ser vi hva neste vlogg blir med tanke på dette juletreet. Nå skal jeg fyre opp nummer 1, for det var egentlig i går. Takk for i dag!